Til tross for at det over ett år siden jordskjelvet, så det fortsatt veldig utfordrende forhold her på Haiti. Det fortsatt 1,3 millioner mennesker som bor i provisoriske teltleire. Veldig mange av disse har ikke daglig tilgang til vann og sanitære forhold, til klinikker, og en stor del av barna har ikke tilgang til undervisning under ordnede omstendigheter. Til tross for at vi har jobbet iherdig de siste 12 månedene, så det fortsatt enorme behov. Hvor vi virkelig har fokusert har vært på å få barn tilbake til utdanning ved å starte å bygge skole, ved å gi lærerutdanning, ved å sørge for at de har skolemateriell og så videre. Dette også en del av å normalisere hverdagen deres, slik at alle de traumene og de forferdelige tingene de opplevde under jordskjelvet, at de kan forsøke så godt de kan å legge det bak seg. I løpet av det siste året så har Redd Barna her på Haiti klart å bistå over 680 000 mennesker med diverse aktiviteter, blant annet innenfor helse, innenfor utdanning, innenfor barnerettigheter, innenfor ernæring, innenfor vann og sanitære forhold. Og i tillegg så har vi klart å skape litt inntektsskapende arbeid for deres foreldre. Det et veldig vanskelig syn, det veldig sterke møter med mødre og spesielt med barna, men det vi ser at der hvor barna med partnere og gir dem tilgang til skole, tilgang til helse, tilgang til sanitære forhold, så betyr det enormt mye for disse barna og for familien. Ved hjelp av blant annet norske myndigheter og også det norske folk, så har vi klart å bistå over 680 000 mennesker her på Haiti siden jordskjelvet. Det kjempeviktig at norske folk og norske myndigheter fortsetter denne veldig generøse givningen til vårt arbeid her, og det kun via givepenger at vi faktisk kan få til de resultatene vi ser på bakken nå.